Hello, Mr. Blada. Cordon Gord. I get back later. Fuck! Svenn Bukket is the ghost. Ok, Ok, hvor er bra du? da. Jeg er nede. Ok, jeg ser deg, jeg ser deg. Ja, vi kjemper opp. Oh shit, jeg så han. Gjør du? Shit, han er her. Jeg hører en bombe. Han er rett der, ja. Ok. Ok. Power-greier. Oi, shit. Jeg er blind. Jeg er veldig blind. Oh shit, jeg blir kvalm. Ok, der. Han er der nede, jeg tror. Shit, jeg er poison. Jeg kan se han. Jeg har kompass. Jeg vet ikke hva. Han er her, han er her, han er her. Granat! Granat! Du hoppet akkurat for meg, du, ja. Heal! Ja. Heal! Hva er det rett her i deg? Oi, shit. Heal! Han er her! Blå da! Jeg gikk veldig bra på deg. Han er der nede, jeg ser han, jeg ser han. Ok, jeg har kompass, så hvis jeg bare trykker på kompasset, så viser han hvordan jeg. Han er over oss, han er over oss. Han er rett her. Ok, heal deg. Heal meg, ja, jeg har to liv. Sånn da, takk. Jeg kunne trengt litt mer, sånn, ok. Det er bra. Ok, bra. Ok, følg kompasset mitt. Han er her borte. Han er her borte. Han er etter han fyren der. Der, ja. Sånn. Måste ta han fyren. Der, hallo. Han er rett der. Fuck! Jolø! Jeg traff han ikke når jeg sier han. Åh, Lego-mann tok han. Lego ser riggig. Nice! Ok, jeg er gross. Jeg skal eie deg. Hva gjør alle disse tingene? Stab. Slash. Frag grenade. Distract, flashbang, poison grenade, spook, ghost. Det er en fyr her, og jeg... fuck det, fuck det, fuck! Dø, din bitch! Jeg døde. Faen, jeg søg. Yay! Yeeey! Jeg banner der! Så dårlig er det. Jeg pleier ikke å banne, jeg kan ikke poste denne videoen. F-damage deg, jeg lyst litt engang. Ok, nå så du det. Du er stygg. Du er ghost igjen, ja. Uff. Hello! Hello, Mr. Blada. Hvordan går det? Jeg er bare et lite... Fuck! Hei, Lana! Fuck deg! Hvor er du her? Der, jeg ser deg! Ikke, jeg trer opp igjen! Heal! Ok, fuck. Fuck deg. Jeg hører deg. Jeg ser deg, hallo! Kan vi være venner, tror du? Ok, bank driten ut av han! Mann! Han er blind. Eller kanskje det bare er litt lettere å se deg overfra. Oopsi! Hva var det som skjedde med deg da? Jeg hoppet ned for å begynne å stå på deg. Nå har jeg stått på deg litt, og så bare slo jeg rett på han, og så døde jeg. Uff. Ok, jeg er hidden. Hallo, jeg kan dette. Hallo, Sammy! Fuck meg! Gå vekk, jeg får anfall. Hvis du tar på meg, så får jeg anfall. Fuck, jeg greier ikke å kontrollere dette. Hvis du holder inne sverdet, så kan jeg fly høyere og sånt, og så... Hvorfor ser jeg X-prøvbare min flyr oppover? Jeg vet ikke. Bare eksprimer med den til her litt. Ok. Jeg har mot i en flaske. Like a blouse. David, blada. Ja? Hei. Hallo. Vet du hvor jeg er? Et spøkelse. Ja, jeg ser på deg akkurat meg. Nei! Et spøkelse. Jeg ser deg. Jeg ser du holder på bomber. Nei. Du står rett under meg. Under deg? Ja. Fuck! Ikke drept meg! Hvor er du?
Jeg vet ikke. Har ikke jeg. Jeg sa ikke spurt det da. Da! Oh shit! Oh shit! Død! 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 Død, Sabin! Død! Yes, du død, du død! Løp, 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 løp! Ok, jeg må opp i taket igjen. Ok, sånn. Oh fuck, jeg falt! Jeg falt! Ah! Jeg falt! Hva gjør den stab-tingen? Hvis du holder den inne, så... Han drepte meg. Shit. Åh, vel. Hvor mange liv har du igjen etter jeg har stått mot deg? Nei, jeg har ikke peiling. Vi får se det etterpå. Ja. I redigeringstiden. 57. Ah! Ah! I'm the ghost, motherfuckers. You will die. You will die. Ok. Hvor er du? Dere kommer til å dø, hele gjengen. Åh, oh shit. Jeg ser Sabbe! Ah! Nils! Ok, Nils, du har bøe. Ok. Jeg var noe spilt ghost, tror jeg. Ok, kom. Bort dit, bort dit. Går an å henge på veggen. Bort dit. Shift. Shift. Går an å henge på veggen. Shift. Shift. Var det ja. En shift? Ja, ja. Nei. Det gjør du ikke. Oh shit, oh shit, det var han. David. Ja. Hei, David. Nei, ok, inn hit, inn hit. Lars, sånn som vi gjør i tysk-teamen. Opp. Sånn som vi gjør. Vi er med oss to og lett å hette tysk-teamen er ferdig. Sånn som vi gjør i tysk. Det var bra at du sa på internett. Ok, pass døren her. Pass døren her. Hvem er det? Den. Den åpner. Oi, shit, den var der. Oi, shit, det er poison. Det er poison. Poison! Jeg sa deg! Fuck! Løp! Han er her, han er her! Da var han veldig litt livet. Yes, Sabi er død. Sabi er nede. Lars Gunnar! Hvor er du? Hvor ser du han? Lars Gunnar! Han er halvveis i siden av deg. Du ser bare sånne partikler som flyger. Lars Gunnar! Lars! Hei! Booyah! Det kommer jeg til å bli ghost, tror jeg. Mest sannsynlig. Tror du det? Jeg tror jeg blir ghost. Jeg har 100% sjanse for å bli ghost. Soldier. Seriøst? Hvorfor kanskje jeg burde at hun... Sånn er 50% sjanse når jeg vinner. Nei. Jo. AAAAAAH! Jeg var vanmodig, jeg. Ja, men også er det for de som ser på, de må jo kunne se noe, ikke sant? Skal jeg livestream? Nei. Hvorfor har du ikke livestreamet? Fint da. Livestreamet for noobs. Ja, for Twitch noobs. Er du der? Åh, oh, fuck, jeg ble skadet av det. Åh, shit! Så, det er poison av meg selv, jeg. Hvor er han? Ja, tydeligvis. Jeg vet ikke, nå vet jeg ikke engang hvor jeg er. Ok, nå lever jeg. Nils, dør du? Nei. Nei. Jeg hører noe. Jeg hører en Sabi. En Sabi nede til XP. DIE, BITCH! Hvor ble det av deg? Løper du nå? Pingle. Mann, Nils, finn han for meg. Herregud, du suger deg dette spillet! Jeg, ja. Oh shit, er han der? Ja, så er han der. Der! Oh shit! Come on, I'll bring it da. Sabi, hvor er du? DER er du! Hvor er du nå da? Åh, fuck. Åh, du var rett i trynet på Lars da, altså. Uff. Hvem er Lars? Come on, Sabi! Yes! Woho! Ok, Lars, du kan bytte klasse, sorry, altså. Nå har du spawnet, og så får du en sånn bok. AAAAAAH! AAAAAAH!